Men du, var det noen grunn til at du ble liksom, at du ble litt sånn rådgiver for unge folk? Kan kanskje lese. Nå blir du skikkelig flau, det vet jeg. Å, herregud. Girls, ja. Har du vært? Kjære Espen, er det noen regler for hvordan man skal bevege tungen i et tungekyss? Skal gutter og jenter gjøre det samme? Hilsen, nysgjerrig. Er det noen som lurer på hva han svarer? Kom igjen. Ok. Kjære nysgjerrig. Jeg kjenner ikke til noen kysseregler, og alle kysser på sin egen måte. Noen beveger tungen raskt, andre sakte. Det er bare å prøve seg fram og legge merke til hva den andre liker. Personlig vil jeg anbefale å innlede tungekyss ganske mykt og rolig, så ikke den andre blir helt overrumplet. Hilsen Espen. Tuller du? Det er fantastisk. Var dette noe du leste selv? Spørsmålet er hvor dreven var. Og der var jeg ukysset. Eller var du en teoretiker? Ja, ja, ja. Er du gal? Jeg var i hvert fall jomfru.